Oh, fuck. Hva? What? Åh! Oh, det er derfor! Hva skjønner du? Åh, du truffler oss inn. Ja, der. På Motherland! Ok, kanskje ikke. Kiss, det er en laser i veggen, da. No! Hva er det gjør? Jeg blir livet. Gå oppe der, så får han til å skyte deg. Herrefri, det er irriterende å prøve å drepe eller sånn. Jeg la, gi meg laser for å skyte deg. Kom igjen. Nei, det er lint. Gi meg laser. Yes sir, yes sir. Skyt meg, noobs. De er ute, aim. Du skyter fra den ned. Du har helt riktig stab, bare til å skyte fra den ned. Der ja. Alt for langt til venstre. Ikke der, hit. Venstre. Yes, sir. Ok. Og så må du type knappen. Og så går du på den. Jeg vet ikke. Bare gå på den. Foreheads. Skru av laseren sikkert. Jeg tviler det hardt på at... Åh, det gir strålet til å... Jeg tror ikke det. Jeg kan gå gjennom sånn der, kan... Nei, men jeg kan ikke. Vent. Det er ikke noe tak i UD, tak til jeg. Ok, da har du blå ting. Jeg har blå ting der. Du kan gjøre sånn her da. Det er nice. Da kan du gjøre det her. Sett den her. En... Det er sånn blå ting her. Ja, det er nice at du har fått den blå ting, men... Du trenger å sette den her. Kan du gå... Og klarer du å gå opp her selv? Med blå ting. Og det er støkk der på grunn av den blå tingene. Vent, jeg henter bak den. Nå gjør det deg. Kan du få meg opp på her? Nei, vent, faen. Jeg vet ikke hva det hjelper, men ja. Jeg skal hente en kul der, selv. Men jeg kan få en angle på en poeng. Jeg kan få angle. Ja, jeg var der. Ja, men ikke det... Åh, du får den inn dit, det er nice. Ok, det er bare inn dit. Så tar jeg den inn dit. Fuck, jeg trenger laseren igjen, jeg. Før jeg kommer opp, har jeg hoppet meg. Ok, sure. Jeg må få den laseren, men lurt ikke. Du vær som du. Jeg kan ikke gå igjennom da. Hva gjorde du? Jeg lagde en åpning. Hvor lagde du åpning? Her sånn, det er en knapp her. Hva gjør du? Typ den. Nå er det sånn... Jeg er lost inn, jeg. Munga! Hjelp! Hva gjorde du? Åh, jeg satte strålen ned for sånn, så jeg støkk i den. Nei, det kan jeg fikse. Nei, det kan jeg ikke. Åh, shit. Jeg tror jeg fikk opp. Jeg tror... Hvis du holder en tape, kan du se for skjermen. Asj. Jeg kan komme med tape, ok. Be good. Vel, jeg ser på... Eller jeg er på streamen da, så jeg kan se den. Jeg fjernet tingene som laser deg med. Kan du fjerne noen blå, så jeg kommer til herifra? Sånn? Nice. Da kan du gå opp her nå. Nå må du gi meg laseren igjen. Så er det laseren? Yes, sir. Nå skal vi bestemme oss. Geez. It's a hard knock. Nå kan du gå og se på meg, hvis du vil. Nei, du mister laseren. Ikke gjør det.
ser ikke noe for meg. Hæ? Aktivert den taket. Se på... se bak nå. Og så opp til oppover. Ja, ok. Nå aktiverer den andre. Trykk på knappen til venstre for deg. Samtidig. Med spawner box. Å, den blir ødelagt. Er det oppvegg, opp til venstre? Et der, det er det vegg. Sett strålen deg, sånn at den blir catchet der, ja. Her? Rett frem mot deg. Og der, ja. Og så trykker vi på knappen. Yes, sir! Og så kan jeg gjøre sånn her. Ah, skjønner. Nå kan du... Hæ? Jeg kan ta boksen inn sånn. Med strålen, jeg viser. Du kan bruke strålen, tenker jeg. Men hva som kommer av vekk, eller hva? Og du må skitte laser gjennom her, tror jeg. Nei. Jeg er støkk oppe her. Du må... Er du støkk? Å, det er det du gjør. Kan du så ta boksen til laseren? Ta boksen til laseren. Ja, det går motsatt vei. Ja, rip. Boksen til laseren. Ja. Godt. Ta med boksen til de laserne. Bak det til venstre opp deg. Kan det egentlig laseren sånn at... Det er masse vei på. Kan du ta den med til andre siden, eller sånn? Ja. Ja. Får du en sånn hvit vei på bak deg? Er det bare støkk, kanskje? Jeg er støkk oppe her. Så det, du må få laser på den tingene her, liksom. Alene. Jeg vet ikke hvordan du skal kalle det. Boksen kjente å bli ødelagt. Ja, boksen går ødelagt hvis du går igjen. Er det noen annen vi kan få ned? Er det åpnet her liksom? Oppe? Nei. Hva er det der tingene? Det er en laser oppe. Jeg må ha to sikkert. Jeg må ha to, da, selvfølgelig. Det er noe vegg bak det. Oi. Boksen spanner opp det her. Hvor faen er det? Godtrykk. Godtrykk er... Åja, vi må trykke på knappen samtidig før vi spanner boksen. Lettest du pruste bøsten. Hva vil du? Pruste bøsten til det left. Yes. Ja, du kan få boksen der og sjekke hva som skjer. Jeg får den ikke, putt. Jeg tror jeg trenger deg her for at du skal gjøre... Kan ikke du bare... Jo, sett... Hvor er du? Jeg skjønner ikke hvor er det. Jeg er støkk oppå her. Måtte du være støkk oppå her? Måtte du bli? Jeg tror det. Du må få laseren til å treffe denne tingen her, for å få den på. Jeg må få laseren dit. Laseren dit. Den går ikke gjennom. Ser du pingsemmene? Hæ? Ser du pingsemmene? Ja, ja. Åh, kødde meg.
kule for å åpne den plutselig. Men det er ikke noe vei for laseren over dit med hjelp av boksen. Nope. Du kan se liksom, det her er den eneste plassen jeg kan komme på, kom igjennom, og det kommer ikke boksen enda mer. For jeg kan ikke skite gjennom den, altså. Du kan skite gjennom her, da, faktisk. Kan jeg? Litt. Nei, det er en vei. Nå klipper jeg. Nå går gjennom her. Hvorfor kom det opp der egentlig? Det er en knapp som gjør at jeg spanner boksen opp der. Ok, jeg sier. Ok, jeg bare går opp der. Da må det være en måte for meg å få det. Men det er sånn at det er ingen plass her. Kan du ikke sette boksen her? Inn dit? Nå til trøkket her. Men det går ikke gjennom her. Gjør det? Jeg venter. Går det laser gjennom her? Laser går gjennom her, tror jeg. Men kom faen, faen faen. Det ville vært jævlig sånn hvis jeg visste at den kan gå gjennom veggen her, men alt mulig annet ikke kan gå gjennom. It's a laser town, mate. Ok, men nå kan du gå opp her. Skjønn. Du må bare gå opp der. Au. Gå opp her. Med boksen. Ta med boksen, så går det dit, og så hopper det over, reis. Og så trenger vi... Ja, vi trenger laser. Så derfor trenger vi kule her, egentlig. Kule tror jeg ikke kan få ut, ass. Kan jeg jo ha to bokser? Ok, vi må få laser. Vi må få laseren på den der. Ja. Nei, jeg skal ikke gjøre det der. Åh, fuck. Ja, men bare... Ok, bare... Ja, det er riktig, det er riktig. Nei, jeg tror ikke det er så klart å få... Jo, hvis boksen er der, så kan du bruke laseren oppe her. Nei, det er feil. Bare gå opp, som jeg sa. Ja, vent, du skulle hente... Ah, nei, det er ikke sikkert. Og så tar den over. Sånn da. Yes sir, yes sir. Yes sir. Be out. Be out of there, boys. Yes sir, yes sir. Yes sir. Varmt! Yes, sir! Yes, sir! Dag. Go in your pod. Er du AFK? Det var forferdelig. Next chamber to next chamber. Next meme! The order of things.
Oi, jeg elsker navnet. Det er en anime, hvis jeg sender en anime for oss. For inn. Åh, det her er sånn, vi kan se hverandre, men ikke være med hverandre sitt. It's one of those levels. Let's go. Jeg er på din side. Nei! Nei, nå har du fucka opp really hard, ass. Jeg blir det. Du kan ikke åpne opp alene, tror jeg ikke. Er det noen triggers? Now you really done it, mate. Press the button, man. Er det Zelda-musikk? Nei, Pokemon-musikk. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Jeg ville vært til venstre. Jeg liker vann. Du gjør det, ja. Yes, sir. Har jeg ikke noe mer til det? Du må trykke på en knapp. Oi, vi må ha fire forskjellige ting, sier du det. På boksen her trenger vi fire ting, ja. Hæ? Det er sånn pølse, da. Du har en ting der. Yes. Yes. Det er en laser. Kom da opp dit. Jeg må... Hæ? Gå gjennom på blå portalen. Er det for deg? Er det overhovor? Hvis den inne her, så er det en knapp, så her kan jeg poppe over her. Åja! Jeg kan det. Å, jeg fikk den bokse. Nice. Jeg trenger den, nei, den skal inn, laseren skal der, i hvert fall. Ja, men her, vi har jo ikke noen laser, da. Nei, du har bare tusenvis knapper, som åpner en boks. Det er jo knappen, nei, det er en av dere. Det er en av de tusen knappene. Den er den fire knappene som gjør det. Her er laseren, tror jeg. Den her knappen her skal ikke laseren. Nei. Den der knappen her skal ikke på laseren. Så jeg vet ikke om vi ikke burde laseren for skikkelig. Jeg forstår ikke. Det er sånn fire forskjellige ting som åpner. Hvorfor har laseren det vi tar da? Jeg skjønner ikke hva... What? Det er sånn laser ikke kan gjøre noe med hvis jeg er ganske viktig. Kan ikke bare gå forbi her? Ja. 1, 2... Ok, vi har 1 nå, og så... Ok, jeg har 2 knapper her som åpner deg, og så har jeg 1 som knapp. Laser... Jeg skjønner ikke. Ok, laseren... Skru på og bli skuttet av den, ok? Jeg kan si alt jeg har, jeg kan ikke gjøre noe annet. Vent, du har alle 3 tingene. Jeg vet det, men jeg har ingenting som jeg kan... Jeg har 3 knapper med trykker samtidig. Har du en hvit spot der en plass? Nope. Den kan ikke komme til det. Her er det nok opp her. Ser du det? Nei, du kan se på min skjell. Faen må... Vent litt. Har du prøvd å stå på knappen din? Hva skjer det? Da. Vi står på knappen din. Det er en delen her, ja. Hva skjer når du trykker på knappen? Hvor lang tid har du når du trykker på knappen? Her... Hvor lang tid... Hvis du trykker på knappen, eller? Nei, men jeg begynner med den. Nei, jeg kan ikke begynne med den. Det er en boks. Det er veldig kort tid, ja. Jeg rakk det. Yes, sir. Du må trykke på den to og stå på knappen i tillegg. What? Antert. Vent litt, ja, det var en liten skapel på det jeg tenkte å prøve. Sånn. Er det noe på din side? Hvordan? Hva er det der for noe? Ja. Det er åpnet, så tror jeg.
lager og... Nei, den trykker jeg. Det åpnes når vi får laser. Ja, du må trykke på den der også? Hva faen? Det er den hele siste gira. Det skal ikke gjøres henne. Det er det din knapp gjør. Da tror jeg greia er... Du må starte deg. Sånn at da hopper du boks... hit. Vent. Det er null sjanser på det her, funker jeg. Knappen her er ikke mye sikre av der. Hva er knappen der? Det er det. Det er ikke hva er knappen oppe der? Det er den der lille boksen. Åh, ok. Da er det jo bare den her og den her. Og så må jeg gå opp, og så må jeg stoppe der, ja. Du sier det som det rette sier i verden. Og så må jeg bare hjelpe deg å sette portalen sånn her. Og så må du sette opp dine portaler sånn at du kjenner inn deg. Raskest er vel hvis du setter oppå her nå. Sett oppå der, og det her sånn, tenker jeg. Og så starter du på den her. Hæ? Da ramler jeg jo ned. Er ikke det bedre hvis du gir meg den, hvis du gir meg den her og den potensialer? Ja, men jeg har gjort det at du kan gå inn her og så kommer den dit. Så må du gå... Start her nå. Gå gjennom min blå. Din blå? Ja, her. Vi starter her. Og så går du gjennom disse blå. Så kommer du på den knappen borte her, så går du gjennom din egen. Det var... Det mangler bare den der. Right. Ja, først kikker du på knappen her. Nei. Men kjør, vi gjør sånn her. Raskere! Det er null sjanse på at jeg kan gjøre raskere. Åh, vent her! Åh! Åh! Nå skjønner jeg. Og du har en vekk der også, ja. Jeg syr. Trykk på! Du bommet på den første kamp. Nei, the fuck. No! Det er kick, ass! Det kommer sånn her ki. Det kommer sånn her at jeg ikke kan trykke på den da, ikke sant? Nice, det fikk du til. Der er Lassi. Nå skal jeg. Nå trenger jeg din hjelp igjen. Nei, det er kanskje ikke det jeg skal gjøre. Au! Yes, sir. Yes, sir. Hey. We go into space. It's an elevator. Elevator. You give me space, man. Og det her er cancer, ass. What the fuck? Okay, vi har stoppet. Okay. Så nå har jeg gjort at jeg beholder denne tingen her på alle turene mine, så først gjør jeg den der. Åh, ok! Vent, hvor minst er det ikke? Jeg vet ikke, vi må finne ut hva, nice. Så finner vi hva som skal gjøre neste. Så next. Jeg skjønner ikke, hva er det her? Hva er den der for? Hva der? Jeg må se bakover! Hva faen kødder du med? Hæ? Den veggen her. Så nå er den bort. Det er jo dritt... Det er dritt kekk. Ok. Sure. Ok. Yes, sir. Jeg vet ikke hva som skal gjøre neste. Ja, han... Bare gå dit nå. Vel, de må... Hva er den her da? Den der, ok. Så de to her. Det er et kick W, ass. Ok, jeg må bare komme til knappen her. Og så bare neste for å komme til knappen. Veldig, veldig to skutt. Der, ok. Yes, sir. Som murka?
Ska vi nu miste strömmen och sätta. Nu får inte samla. Vad är det? Till left, till the left, till the left. Pek med vägen. Som gjør hva? Åpne. Gjør det med... Å nei. Shit. Nei, jeg kan gå ned. Bare... Ja, du må gjøre det. Da tar vi veggen. Så la oss med. Vent, ja, så går det ned. Hei. Sett gul på veggen. Ja, jo. Det vet ikke hva han gjør da. Se til på andre siden. Ja. Jeg bare går her skikkelig. Så fuck. Ingenting. Kom over da, så kom på venner. Og så går du gjennom... Nei, jeg vil komme der også. Så kan du bare gå på andre siden. Det er ølene med et leggende laseren. Åja. Så den der spawner en boks, ikke sant? Hvis du gjør det sånn, jeg har satt på en ny ting. Så skal du gå og sjekke det stedet. Du skulle gått gjennom her da. Bare skyte gjennom her, og så latt meg... Nei, vent, jeg kan bare gjøre sånn. Jeg skal bare sjekke hva det er. Kan du få... Hvordan mister du ikke laseren? Ja, det gikk igjen. Ok, da skal vi spawne en boks. Skal vi spawne ikke dritt? Hallo? Å nei, det er en på høyre siden. Det der. Det går best der. We got the ball. Du kan bare gå gjennom. Nei, du kan ikke. Kan du. Ops. I'm throwing. Du kommer ikke forbi da. Det er knappen, ta til knappen. Åh, jeg har trykk på knappen. Du kan trykke på knappen her nå. Gå dit. Bare ta med ballen tilbake, og så kan du gå og trykke på knappen. Jeg har bare sett ballen her, det er veldig tydelig. Trykk på knappen her. Gikk du på... Der, trykk på knappen. Det gjør at det skal være her. Ja, nå kan du ta ballen med her. Jeg tror ikke vi skal gjøre noe, antar jeg. Se her. Du kan ikke sette boksen min. Hva du ser på? Hvor mange bokser har vi? Har vi bare den her? Vi har en inne der også. Ja, bare vi må få med alle boksene. Ikke fjerne den her inne. Ja. Det kjenner ikke ut av det. Au! Hæ? Tok den i laseren. Hvorfor ble ødelagt? En idiot. Hvorfor ble det ødelagt? Åh, jeg synes fjerne. Jeg kan ikke røre laseren i det hele tatt. Ja, jeg skjønte, ja. Faen. Bare gå igjen til venstre. Hæ? Venstre, gå gjennom portalen min. Jeg kan ikke. Ah, der, sånn. Bare se oppover. Coming. Hello. Firsters and the firsters and the firsters.
get it done. Wow. So easy. Speedrunning, this is shit. Rating 4,5. Yes sir. Så bare, vent, ja. Hvorfor er det bane nummer 6? Hæ? Du har gjort 6 bane. What? Se på Weeben her sin bilde. Bilde av en Code Geass looking ass. Nei, ikke Code Geass, altså. Det er en kattøye. En kattøye. Rane Lunde på Art Center Code Geass. Hva gikk du? Ja. Jeg datt meg. Kjører ikke så mye ut her, altså. Ja. Hallo. Nå er jeg suget og shit, da. Enda bort, faktisk. Gå inn der. Så løft opp det. Ja, weapon of mass destruction. Skjølle. Jeg ble, altså. Gå opp igjen. Hallo, gå opp igjen. Ah, vent, det trengte ikke. Eller, jo, det trengte. Jo, det trengte. Støtt-knappen, du. Nei, ja. Du må sikkert gjøre det, da, sett. Du må sikkert ha portalen din, da. Nei, ikke bruke portalen! Nemlig, the fuck. Jeg vil inn her. Ok, så skjønner du... Ah! Jeg har plass til deg. Skyt den. Come to me. 360 no-scope. Hei. Nei. Skjøla. Jeg går ut og kikker. Det var det da. Åh! Ja, da fartet han gjorde. Støffer den knappen igjen. Vent, jeg må tilbake inn dit. Fuck man. Nei, du må ikke det. I tror. I fucking tror, man. Eller du kan gå og trykke på den knappen der. Der kommer den til deg igjen. Gå inn i. Stikk på. Vel. Du trodde ikke det var en skuld. Og så står du på den knappen her nå. Jeg vet ikke, jeg tror jeg fikk opp. Ah, nei, jeg vet ikke.
har sett. Kan du se typ på den här tingen igen? Like you. Typ på den tingen? Hva betyr det? Stopp den her knappen, hei. Nei, jeg kjenner ikke, bare holde den. Eller, vi kjenner oss ikke overlyd, nei, vi tenker. Ja, du bare gjør sånn her da. Nei, vent. Vent. Kan du på en måte få takke den veggen? Jo, jeg burde ikke ha det. Sett deg der da, takk deg deg. La meg gå ut da. Og så setter du deg. Ja, det får du vel nå. Jeg må stoppe knappen, så går jeg. Jeg må... Nei. Forlatt meg, kom inn. Du må komme inn igjen. Bare... Hvorfor gikk du ut? Det var... Før du ikke tenk. Au! Sånn, nå har jeg veggen. Nei, men nå har jeg veggen, hvis. Nei, du har ikke veggen. Ta de røpende veggene. Men jeg tror jeg må ha veggen der, egentlig. Men la meg gå, jeg må gå ut dem. Nei, du bomma. Det skal sånn, kanskje. Sett de gule veggene litt høyere. Sett veggen litt høyere. Vekk. Now I have a dildo. Du fikk en boks. De kommer hoppe da, men ok. Du kan ikke komme hit nå. Nei. Skal jeg bare hoppe ned? Ja. Ah, da skjønner jeg tilbake hit. Yes. Og så, hva... Du åpner opp her. Du må gjøre boksen, I guess. Nei. Boksen? Du kaster den... ned her. Ah, boksen oppe her nå. Ja, du må bare komme litt her. Get out! Men vi må ha med flere bokser. Ja, du skal bare se ned. Bare komme ut. Vi blåste det igjen. Vi tar jo hestrollen. Gangster. Det var gangster vi. Gangsters paradise. Åh, det var skjøtt om her. Ok, det slo på den der. Laser? Changing the map meta. Åh, jeg skal legge frem det laser. Null peiling på hva målet viser. Vi må få laser på alle disse treene. Skal ikke være hjemme da? Tror du vi ferdig med deg? Kanskje. Ambitiøs forsøk. Hva da? Ambitiøs. Start already started. Fade. Jeg forstår ikke hva han vil. Hva gjør den kappen? Hvorfor står det ikke hva den gjør? Jeg forventer meg at det skulle stå en linje på den hvis den var lite. Det står X-Day og X-Day. Au. Du kan bare gå gjennom din, så kjenner jeg.
thought it was. Feelings in a different part. Og så må vi fire sirkel på et vis. Åh, jeg kan bare ta med boksen opp til deg. How? How? Ta den øverste nå. Jeg må vente til du kjenner dit først. Må det? .360 no-scope. Vi kommer til å miste byen nå. Jeg må bare prøve den øversen, jeg kan gjøre den øversen. Bare prøv øversen for deg. Ja, hva gjør den? Ah. You get up! Hva sier det der veien? Jeg vet ikke hvordan den skal gi meg veier da. Hvis du blir sett, kan jeg ikke sette... Nei. Vent, hele tiden. Du må ta den ned sånn. Så kan du gå over hit. Dette er en spesiell map, ass. Ja, du må slå på... Vent. Ah. Gå ned. Må jeg gå ned nå? Vent, skal jeg nok kan aktivere? Åh, du skulle ha tatt med blå. Du tok helt bort da. Jeg kan ikke det. La meg vente, jeg går tilbake da. Ja, men det er ikke noe vi gjort. Jeg fortsetter å stå der vi nå. Jeg trenger meg ikke ned. Nei, men jeg tror jeg må over igjen da. Nei, vel, det trenger jeg ikke. Og så setter du portal til meg. Ja, på feil side. Ah, vent litt. Det er... Ja. Altså, du skal... Du må gi meg blå... Kan du ikke gi meg det blå? Nei, det er ikke noe... Det er ikke noe overlatch? Det er ingenting. Kan du ikke sette portal på toppen, nei? Du har sett portal på toppen. Nei. Kan du gi... Du kan ta brua, ikke sant? Ta brua, da. Nei, jeg kan ikke ta brua. Jeg kan ikke ta noe. Au! Jeg tror du kunne ta brua, jeg er ganske sikker på at du kunne ta brua. Hvordan skal du ta brua? Fett hei. Åja, sånn ja. Det er det med. Sure, vent da. Hvor er brua? Hvor er... Du må bare gå igjen her da, du da. Du kan ta den brua. Skyt. Nei, bare du må skyte først. Jo, skyt der. Da mister vi alt. Hvordan skal jeg komme med de da? Ah, veldig, jeg kan bare hoppe ned. Sånn... Og så går det igjen der da. Nei, hæ? Rippa tok for fel. Nå, oi, der. Smitsen, sei. Ja, da må vi starte fra starten. Kom nå. Men det er ikke det, hva? Ganske viktig var det nå, men... Slår på deg. Slår på dere andre brua. Kan du sette en portal på veggen her? Og så må du ta på den brua med igjen. Sånn. Ok, så går jeg. Yes sir, yes sir, yes sir. Prison break. Altså, må du gå ut, sette på den blå tingen. Sure. Hvilken av den blå tingen? Tredje. Så du må sette opp på toppen. Der, ja. Nei, den er på skrå. Du må sette den på den tredje. No! Jeg er den vant til. Ok, det er for fin engel der også.
Så må jeg ha tatt en... Det er som første gang, tenker jeg. Første eller andre gang. Og så bare prøve å... Hallo, kjør foran, kjør foran. Nei, nei, ikke deg. Der. Jeg har sett. Get in, get in. Men det er sånn her, og så... sånn her. Into... Vent, hvor var det du dukket på nå? Det må skje her. Åja. Correct. Du fikk en boks. Skal dere hoppe det? Ja. Ha! Later! Later, later. Det er bokset starten. Nå har vi jo alt da. Nå er det jo ikke. Nå får vi gå den her. Hæ? Brukte du den? Ah. Var den bare... Var det bare åpen? Åh, jeg har knapt den. No! Ta den boksen. Jeg vil ikke. Er det... Fuck det her, da! Don't you know. Kan du prøve på? Prøv å skyte den her mens jeg går. Ødelegg mine for det. Ah, ja, sånn. Men det her kommer ikke til å hjelpe en dritt, da. Jo, vi får boksen her. Hvorfor du gjør det? Vi vil ha boksen her. Hva mener du? Ja, det gjør du når jeg... Da skal du sette her. Og så hva? Da skal du sette den her? Da skal du fly opp her, sånn at du får egentlig på den her. Kom her. To og skriden, her bare. Ah. Ty... Vent her, hva sa du? Går vel an dit? Det skal... Det er sånn... Åh, så flyger jeg hit da, faen! Det er så bra. Jeg har satt feil. Jeg må sette det som en gang. Slutt da! Jeg feil igjen da. Det var skikkelig mange. Sir? Det er sånn at jeg fikk bossen. Jeg kunne ta med bossen tilbake hit. Hva er det du vil gjøre? Sett boksen på den bakken. Snu boksen til den. Hvor
det du har nu när du går igenom portalen. Vad är det du? Kom nu. Jag har missat alla portalen. Nu är det. It's a completionist. No! Vad gör du? Jag ramlade. Vad skedde med bossen? Den död. Hva mener du, du ramlet ut? Jeg ramlet ned, sa. Jeg må få veggen her med å sette den sånn hjemme. Du vil ha den her sånn. Yes sir. Hva gjorde du? Nei. Dette skjønner. Skit, det er feil. Må jeg slutte å gå av og på? Det gjør sånn at jeg ikke fortaler når det ikke funker, Case. Det er ikke noe mer. Nå går jeg med til høyre, ellers så blir det vanskelig vinkel. Der da. Du vil ha den... Du vil ha den der. Egentlig. Jeg vet ikke hvordan. Hvis jeg setter den, så er det perfekt. Jeg føler at det der er en yes sir. Hvor er laseren min nå? Jeg hopper der. Yes sir, yes sir. Kan vi slippe peken igjen? Jeg går opp i taket. Ja, det fungerer ikke helt at du kan det. Hvordan portalen her borte lyser? Går det mørke bra? Åh, nå tror jeg du skjønner her, ja. Har jeg laser der? Er det noen måte for deg? Jeg tror jeg vet hva som skal gjøre. Nå får portalen laseren din. Hva skal jeg gjøre? Hvor er det laseren min i den? Kan du sette den opp på taket av den? Rett opp på taket av den. Så deg. Nice. Hva er det som gjorde? Jeg må bare stå og fortsette, ikke sant? Hvis det får over, så... Har du ansvar? Har man laser til? Ah! Hvilken er det som er den røde? Hva gjør det? Spanne bolt til høyre for det. Ta meg ut. Det er bare for bilen, da. Det var grunnet. Ah, vent, vi må komme oss ut igjen. Hva faen, nå er det tilbake. Hva er det her for noe? Nanny? Hva gjør du? Gjør det igjen. Gjør det igjen, en gang til. Jeg tror jeg har det. Jeg forstår ikke. Nå er det pipi. Det er en sånn... Ja, det er en sånn tegn i, altså en sånn tegn på skrå. Nei, jeg kan komme til deg. Skal jeg komme? Nei, åpne deg. Hvorfor er denne lukka? Åja, den er lukka fordi at... Hvordan kommer jeg ut? Jeg gjør samme... Åh, du må sette laseren der, ja. Kan du også stå her? Og så sitter du der. Fuck! Ja, men det er kanskje noe.
Nå må jeg gå tilbake og sette den over. Nå må jeg sette den over min portal. Oppa, oppa. Hva er det? Vent, det fjerner meg. Ah, det fjerner meg. Ah, nå skjønner jeg. Og herifra må de gjøre det jeg gjør. Sett portalet mest flash og oppe. Nei. Da. Jeg trenger ikke å være her lenger nå. Jeg vet ikke, ja. Du, nei, jeg trenger laseren min. Jo, fuck det da! Hæ? Jeg mister laseren min da. Jeg trenger ikke laseren min. Jo. Hvorfor det? Vi har kula her, og vi skal bare komme oss ut og der. Ja, jeg trenger obviously... Du trenger bare å gjøre det her. Sett den der, så er det kommet over. Hva er kula? Hm? Kula har vært årlig siden du slår. Så uten min årlig. Kan du trykke på den knappen her, ja? Hæ? Jeg vet bolten, da. Hallo? Hvordan er det å kjenne slags setting ditt? Jeg heter en laser. Ja. Du må stå bort. Eller, hva er det? Jeg tenker laser. Kødde meg. Du kødde meg. Må jeg starte med nytt nå? Eller skjønner du fortsatt? Nei, jeg kommer inn selv. Tror du først? Tror jeg. Eller kanskje ikke. Må jeg starte på nytt? Ja, jeg må starte på nytt når jeg gikk gjennom meg. Fuck. Må velge den her. Det er sånn... Stopp knappen. Det er sånn anti-big brain. Så her er det bakken bort, jeg. Blå. Hæ? Liseblå. Her er liseblå bort, jeg. Ja. This is fun! Hei hei! Hei hei! Hvit vegg inni her, for det kjenner jeg ikke ut lenger. Jo, det er det hvit vegg inni, ja. Ikke legg den så nærme veggen. Nei, kom tilbake. Legg den lenger vekk fra veggen. Jeg kan begå til hjelp. Yes sir. Be done, boys. First. First. Sikkert noe ferie med glassene. Download. Yes, jeg gikk fra nummer 6 til nummer 12.
Makes sense, makes sense. Skip. Dun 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 dun. Vi tar den. Det er K2. Wow, høres veldig kult. Det er en lame bunads Snapchat filter av Ops nå. Ny Opsers. Ny Opsers. Am I right? Oops, serious. It was so funny. I'm loading any loaders. I'm loading. Your partner has disconnected. Fuck. Should liten jente som er redd bildet, eller hva skal jeg kalle det? Hva er det på? Du ut? Nei, jeg sitter og lover. Lover? Til meg disconnectet det, så jeg måtte gi det ut. Det er bare fordi det ikke er bra nok. Altså, spill det gjen, spill det ellen. Kast en D20 i knytten, så du dør. Åja, det er sånn det blir gøy. Jeg synes det er noe. Så, jeg har det fint. Jeg sitter loading screen. Loading. Vi blir loading. Vi blir loading. Nei, jeg har diskontet. Det er overrasket. Ja. En surprise. Oi, Elias Shuma Sims. Skal vi join med? Jeg har litt for mye problemer med alle det. Sånn. PC-en din er på sin last stretch, altså. Det er på en first stretch, kan man. This is just the start of the beginning. Yes. D20! Jeg fikk en 2, så du dør ikke. Fikk en 11, så du dør ikke. Fikk 15, så du dør. Fikk 1, da dør du i hvert fall. Yes, sir! Your partner has disconnected. Ok, vi spiller noe annet. Hva mener du? En annen map, eller liksom? Spiller vi Anna. Annas videospill? Vi spiller Anna videogamer. Men du har jo ikke nødt til en videospill i år. Du er ødelagt. Mine videospill er videogamer. Nå kan du innse deg. Videogamerspiller. Du spiller Polarity. Hva faen er Polarity? Dårlig portal. Hvorfor skal vi gå fra portal til dårlig portal? Fordi? Du, la oss stille bil Albi nå. Kiss. Det er høyest ganske rett. Det er et bull. En med meg screensheet av en noob. Jeg tar Simon. Ja, han begynte å spille med oss. Begynte å spille med oss. Jeg kjøpte jo 4-pack, og så ga jeg til deg Shavir. Hva er ikke Shavir? Hvorfor ikke Shavir? Question mark? Men det er WeFunders. Du kan ikke WeFund, det er en gift å spille, altså. Han har sikkert bare ikke lastet den, eller spille. Jo, jeg vet ikke, han har jo spilt det, sånn. League of Legends! And Leakers of Legends! And Leakers! Oi. Damn, det var slemt å si. Jeg er ferdig i Bob. Skal gå smurfet på Shellshock? Kan ikke smurfet på Shellshock når alle er høy level og har beste kanoner. Det er smurfet da. Jeg tror ikke jeg har lasten da. Snow!
Didde skulle köpa... Vänta. Ja, da kan ikke jeg på sånn. Perfect Winter. Ja. Men han rakte akkurat ikke. Det, i salget gikk hver sekund da han skulle ha kjøpt det. Wrecked. I've been flying. Skal vi spille Neverwinter? Mm. Skal vi spille Neverwinter? Hvis du vil. Hva heter Neverwinter? Det heter ikke Neverwinter, det er en... Perfect Winter. Vil du spille det, eller vil du spille Besides da? Jeg husker ikke hva det sa. Shellshock. What is your choice? Last ned Project Winter, ikke last ned Shellshock. Problemet med Project Winter er at vi må ikke snakke sammen, egentlig. I teorien. Conero. Et to bruta. Jeg har bare spilt Traitor på spillet her, det er jævlig kick. Jeg vet ikke hvordan jeg spiller det, men jeg hadde bare spilt Traitor. Og jeg suger så jævlig Traitor, for jeg skjønner ikke bare hva som skjer. Abnyhet! Du glinser jo, hva faen? Og så speilerbildet til verden er traktor. Når har du på traktor? Jeg har ikke passet, vet jeg ikke. Jeg må stoppe her, sånn at det kommer som freeze frame på streamen din. Jeg kan Twitch blink i gamet. Skal jeg spille Neverwinter da? Project Winter. Fuck. Jeg har en poop, så ser jeg. Ja, ja. Skal vi spille med at vi ikke snakker med noen på Discord, eller skal vi snakke med noen på Discord? Du bestemmer. Skal vi være Discorders, eller skal vi være anti-Discorders? Rappen neger i chat. Mathias. Hvorfor? Gjør det? Du kan også envende deg når du vil shit. Åh, oh, shit, du. Skal vi spørre om mulig frekvens i en blom på utsitt? Det er jo mer limt. Mm? Det er jo mer limt. Æsj. Jakk. Jeg vil spørre. Skal vi fylle første vinner da? Playtime. 4 hours. Har jeg spilt 4 hours? At du er nanny. Hvordan har Marty achievement å spille her, men ikke spille? Han spilte flyt på det, jeg synes ikke. Nei, men fuck sake. Morty har spilt spillet, men han har ikke kjøpt det. Han var på Project City. Mhm. Mens det var gratis, han. Når jeg didde. Likte han ikke det? Han likte jo, men han, ville, han sa at han ville kjøpt det hvis andre var Mars kjøpt. Ja, men vi er mange nok som spiller 4 stykker teknisk sett. Og helst har jeg flere, men det går jo annet. Du bare får med noen par til. Hvis vi, det var liksom Espen sa ja, Marty sa ja, Didde sa ja, men Roy sa ikke ja, så var det ikke noe kallt hvis jeg spilte over. Hvem faen er Espen? Projects, Projects, Vinti. Projects.
buy it for it. Jeg skal streame så du kan se på skjermen min. En cappers? Nei, cappers? Det er Visual Novel-sag. Det er jo... Det er hype. Make better together. Ok. Ok, sir. Hvordan er det man kan ta på spillet her hvis alle går sammen, egentlig? Man skal ikke det. For man har tidsbegrenset, og man har lyst til å gjøre for alle oppgavene sine før man dør tilbake. Man kan ikke gjøre alle oppgavene sine. Man har ikke nok tid til å gå sammen, holdt sammen, og gjøre alle oppgavene. Pluss at man får, alle sammen får sånn objektiv selv, som man har å si. Oi, Corpse Party på salg. Det er et bra spill. Angel of Death! Prøv om vi kan spille Angel of Death sammen. Mega lul. Finnes det Corpse Party 2? Men hvorfor er det to hvis det kaller for det? Ah, ja, den. Jeg ser. Yes, sir. Yes, sir. Donut to save smoke from Eldrak's fugl. Det heter Donut to save smoke from Eldrak's. Du heter Donut to save smoke from Eldrak's. Er det det? Ja, jeg får diskriminert det så det er det. Nei, det fikk. Du glemte en med fuglen til Shavim og fuglen til andre fuglen. Rikt. Correct. Am I right, dude? Get skins? The browser? Wow, 42 kroner for en gull hatt. Worth. Ah, glemt hvor sikker man er musikken i. Ja, man finner ikke med Marina. Vent, tror du nå bare ramme? Du da? Nei, det er som tutorial, tror jeg. Nei, jeg tror selv det. Ja, du er sikkert også. Jeg vet ikke hvorfor det er implementert for selv eller noe, men... Her hele gamet. Du må holde den. Ja, da tar vi pisslen til, eller? Ja, det gjør det. Du mener at du ikke skal
Åh, du kan slå flere ting på en slag med å spikke. Det er en gaming warlord, ass. Ja, men det er litt crafting og sånt da. Jeg kan ikke helt hva det er sykt det å spille igjen. Hvor mye dritt var med. Ikke kan jeg ikke gjøre troll? Nei, jeg må her. Ok, kult. Du, jeg gidder ikke å reparere hele greia, altså. Hvordan er jeg? Har jeg ikke nok til å reparere, du kødder med meg. Jeg har ikke tenkt å sitte og spille en halvtime for å reparere ditt nes. Altså. Vil du vekk tiden mine for å legge? Slum han da. Yes sirs, yes sir, and yes sirs, yes sir, yes sir, yes sir. Men jeg har nok, ikke sant? Det står 14 av 15, og jeg har 1. Jeg blir, what? Hvordan gjør jeg det? Jeg roter vekk til bygningen. Den er rett bakom. Åh, sånn ja! Ok, du må bare dreie den. New survivor task. Oh nei, det blir sånn kaldt. No! I don't want it. No, I don't want it. No. I want storage. Heller på døra. Det er bra. Any cookie, the cranberries. Any cranberries? Go for there. Yes, sir. Yes, sir.
skal gjøre? Hva du vil jeg skal gjøre nå? Ok, kan jeg være sånn jeg bare ikke gjør for deg, Kjøren? Gjør litt da, bro. Jeg ble disconnected, by the way. Yes, sir. Skitspill. Jeg skal aldri spille igjen. Go find a bunker. Hvordan skal jeg finne en bunker? Skal jeg bare finne en bunker? Hva mener du? Fucking twat. PewDiePie plays murder red red rare. Ramler du ut? Ramler ut, jeg tror det ramler. Må du begynne på nytt igjen, eller? Jeg vet ikke. Join game. Nei, jeg trenger ikke gjøre det hjemme. Nei, nå blir det livet av. Any levers? Nei, det funker. Skal vi dra inn, Jim? Sure. Åja, faen, jeg trykker på. Jeg skjønner. Language. Alt er French. Any Frenchers? I understand now what my life has become. Hallo? Ja. Leder du? Ja, hvor skal du gå? Du jobber Dutch! Skal du gå på join and have fun, smiley face? Skal du det? Ja. Nei, nei, nå er det 28. For lang tid. Skal vi join den øverste 2 av 8? Det er låst. Fuck. Det er ikke noe engelsk. Jeg skal join den tyskeren. Hva er det real chickens lobby? Vi joiner den. Du må huske å sjekke om det ikke er playing nå. Ja, det er ikke playing. Ikke playing og engelsk, så du må sjekke det join. Jeg skjønner ikke hva jeg snakker om. The real chicken. Yes, sir! Hva er det for det silver shit? Nei, jeg vet ikke. Jeg skal spille snowboard fight, mens.
kom snabba och snabba. Jag har mistat kriteriet men. Är det det? Ja. I have a training 20 years. Och har piki. Men jag vill ha för långt. They call me. Det är Michael Jordan. Vi träffar han nu. Ja, det gör. Han får träffa och checka om vi ser det så träffar han. Jag bommar. No! Det var igenom. Ser du att du går och träffar mig på henne? Ser du att du blir träffad på henne? Nej. Wow, kind of gay. Jag gjorde lite. Se på huden nu. Ja, det var jeg kjøpt spillet her på Ølrex og sånn. Det er kanskje skjer. Hvorfor har du sånn silver, ja? Eller er du silver? Du har sikkert spilt den opp for å... Hvor er det? Hallo. Nå snakker man, ja. Hallo. Husker du hvordan? Klarer du knappen da? Jeg har bare noe som jeg sier. How are you doing on this splendid evening, sir? Oh, it's lovely outside, but can't go outside. Ah, I feel ya. It's a struggle, yeah. Really. So what? It's a struggle, really. Yeah. I want to enjoy the sun with my friends, but I can't. Yeah, hold on, I need to put some more volume on this. Just... Go on. Click the spill button. Hello. Some Japanese man joined. No, I am not a Japanese. I come from China. Oh, sorry. You have offended him. Ser du vår kjell? I'm so sorry. Jeg tror ikke vi kan snakke lønnskringen, ass. I'm not the Chinese man. Not a Chinese. Big yikes. Hello, guys. Hello. Welcome. I am a noob. Yeah, me too. No, I have just done 2 games. I've just watched my first time playing. Mega Blizzard detected, man! We need to scatter. Kan snakke? Nanny. Wanna come open this bunker with me? Okay, I'll go with you. I'm punching keys. One more. Okay, hey, one more. Come here, this bunker. I can join, yeah? Are you guys free already? Hey, where are you going? Bro, here, on your right. Here. On my right? I'm lost. Help me. Hello? What is going on in here? Battery, I like it. Fuck. What is this guy doing? Hello? Hey, do you guys have any woods? Wood? How much would a woodchuck, wood? Huh? Just press your space. Yes. Hello. This hole in space is not us. Hello. Do you need for repairs? I can get for 3. 667. You can check it. That's a good point. Kaja, som är knappen som betyder all down space. The space first, not, men du har säkert point that's not. Jeg har 2 ting, men space igjen da. Det er proximity chat, hva jeg sier da? Eller bare ikke... I don't know. Åja! Ok, ja, det er feil. Det får jo en eller annen ting.
Guys, I'm level 99 woodcutter now. No, I don't agree with that. Hello. What the fuck, dude? I got two stone. Oh, that went. Yeah, the field microphone. Die! So, where did we find the power station? Three mechanical scraps, six electronic, and five fuel. Look at the map. Hello. Outside okay. The door. This number. Okay. Hello. I'll stay here and defend. Holy oh, fuck, I'm home. Next. Sorry. I can go chop some more. Chop. Need two guys with me to open more bunkers. I'm gonna find some stone guys. Anyone with me? Dwayne the Rock Johnson is waiting. Wait, I'm gonna put this in. Hold on, where? Oh, coming. Okay, we need to find more bunkers. Okay, we need one more mechanical. We go to west, okay. We go to Nabe. Over here. Yeah, do you want to follow? Wait, I'm gonna get a craft. The tiniest man, do you have coming coronavirus? We wait for overseer, so we go four people. Yeah, I'm coming. Yeah, nice. Hello. I found rock. Do you have any bunker on your way? I'm gonna mine rock for us, guys. Sleet. Merchan. This is kind of peaceful, isn't it, bruv? The shikla must have been... It was not my inventory. Jeg kan ikke huske den dit. Oi, den på døra. Hva gjør du? Varme. Varme er din kabel, liksom? Nei, jeg på døra kulde. Hvordan gjør du det? Jeg kommer faktisk dø. Rip. Men her du, det kommer til å dø. Så ødelig. Det er trist, altså. Ok, jeg fant fuel. There's a fuel. There's smoke on there. A fuel. Does someone have a campfire? There's a fuel, yes. Where did the overseer go? Guys, how do you get food in this game? You can collect berries. I started to pick up. Do you still need rock? I'm dropping wood. Do you guys have wood? I have wood. Here. Come outside. Er det varm nå? Er det kaldt? I'm losing my mind. I don't know what's going on. Du får det ut, tror jeg. I think it's me who lost my mind. I only read about the mechanism, and I think I should stay away from others. Wait, I can... How does it work? Can I get food? I can build blue one. Does anyone want it? I need the food. Okay, we need four fuel for the power station. I left some in the cabin locker. The food? I can go get it. Yeah, I got it. I have some fuel, by the way.
I have, do you guys want some telephone? Somebody took their food. Telephone? I should have just taken it. I need a food. Okay, I got two fuel and one mechanic. I have two, blue telephone. Does anyone want it? Overseer, can you give me food? Wait, no one with me. What the fuck? I just going to here, left. We need two more left fuel and five more yeah. mechanics. Uh-oh, he's angry. Okay, who has wooden... Hey! She's in Lear. Ruben, I have some wood. I need food. Can you give me food? You can grab some food yourself. Wait, no one gets it. Here, I got some food. I'll cook it for you. Follow Thank me. You. In fuel of FAM electronic. Okay, we need five electronics. Here, and... okay, I saw. What did you say? Oh, five electronics only. What the fucking controls, man. Okay, anyone have food? I mean, wood? Through the fence, where the load on. Mm. I'll the bait. I need a wood and fuel fire. I got three rock. Okay, four more. Four more what? Fuel. Oh, mechanical. The real chicken is you. Are you alright? Electronical. Hey, can you move? Hey, me? Yeah, me. Can you move? Should we form more bunkers? Sorry. I real life. Go for it, guys. We'll find out. One more. Can you hey, why do we... Farm? Why don't we put... Team, they got inverted. They said we need four more mechanical, we need to find, we could find more bunkers, I guess. Jag förstår, men jag blir faktiskt gal innan den där, och det är faktiskt en minnesk. Det står liksom att det icke funkar som känner helt sett. Okej. Do anyone... Det står voice chat connected, voice chat connected, och så vet jag. Hey bro, what are you doing? Told you, hold down the space and talk. I got three wood, I'm gonna craft some electronics. Autograph, can I get your autograph? Yeah. I want your autograph. Har du extra mat på den? Yeah. Få. Okay, I got three electronics. Nom. Okay, I got some electronics, I'm coming over. It's a toilet. It's a toilet. Okay, we need one more electronic. Just one more. Gonna log my own talk.
Do you need the rock and wood? Yeah, we need wood. Just one. Okay. Just one mechanical part, did you say? One electronic. Electronic. Fuck! Sorry. Call out your medical report. It's okay. I think I can... Stay in the hotel. I need one wood. I have wood. Wait. Alright. There you go. Global events. Cool. Okay, craft one electronic and the power station's done. Okay, on my way. I'm coming back. I got just gold. One more. I got gold. Coming. I'm coming with blast electron. You don't need. Yeah, I have it. I can repair it. Oh, don't think you can mean oh, right. Oh, okay. I could place some traps on the entrance. Everyone get up and place some traps. Huh? Cooper? Okay, where's this thing? I think Proving has been a bit soloing, but I don't know. I'm really a noob at this. It's hard to help Sola. Never mind. I've been just. I'm a noob at this, I don't know. I'm just grabbing resources for the boys. I'm gonna check the voice. See if it's there. I'm a resource collector. Can I come with you? Check out the. Are you gonna go and check out the last ones on the? Just possess. I don't know. Should we? We should probably have like more guys check out. Okay. So anyone wanna go check out stuff on the east? Yeah, let's go. Whatever that. Let's go. Should we have one more maybe? What did you fucking leave? What happened here? He left maybe, I think. Okay. Ah fuck, let's go guys. Alright, yeah, just a moment. Yeah. He's cooking something. I don't know, should we wait though? We might as well get some berries in the meanwhile. Yeah, let's go. Yeah, let's go. Every hard cap on the right is going to be a spear and acre. There's a mine here. Even here to mountain is going to be a there's a mine here too. Yeah, I could set it next to the in front of the power station or whatever we fixed. Yeah. Yeah, my inventory pulled up. Like, there's a wolf outside. How do I drop? Q? Yeah, Q.
almost put a mine there. Huh? Should we take care of this wolf or just run? Let's try to run, maybe. Okay, yeah. Hello? Kazir? Oh. Nei, ikke nå. Fikk vi en reddit, guys? Nei, det er game, ja. Bye bye. See you later. Ja. Yeah. Should we go back? Hello, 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 hello. I should have actually stayed in that fire. I think they disconnected. Go check out the last one over here, if the helipad is here. How did the real chicken die? Nice. I think that's one. Overseer. He tried to hide.